Jeg liker jo å være spellemann og gå litt rundt i bygd og by og spille for folk. Banke på døra og sånn. Og da er jeg selvfølgelig inspirert av gamle dager. Når jeg har vært forelsket i den samme jenta år etter år, hvis jeg skal prøve å glemme henne, så er det jo kanskje ikke så bra sjakktrekk å skrive en sang om henne som man må synge om og om igjen. Men jeg er i hvert fall glad for at jeg er single, fordi da er det mer, da blir du mer troverdig da, å synge om en svunnen kjærlighet. Fint! Takk for praten!